Toril Sorte, lensmann Nedre Eiker. Du sliter med i hvert fall en bestemt sykkeltyv. Ja, vi har en som har hatt samlet inn mye sykler de siste halve året. Og utfordringen på en måte at når vi finner dem, og det jo bra vi gjør, så finner vi ikke eier på den, fordi de som eier dem melder dem ikke for stjert eller tapt. Så de har ikke noe behov for å få inn penger på forsikringen, tydeligvis da, siden det et krav fra forsikringsselskapene? Ja, så vidt jeg vet så det et krav fra forsikringsselskapene at det skal anmeldes for å få det igjen. Og mange tenker nok at nei, det var en gammel sykkel, eller den har ikke noe særlig verdi, så jeg orker ikke å melde det. Men jeg synes det hadde vært hyggelig å kunne tilbakeføre dem til eier når vi finner dem, i stedet for at de går på hittegods eller blinder opp på dem. Ja. Fordi det jo også et logistikkproblem og lagringsproblem for RRM, at du vil gjerne bli kvitt dem. Jeg vil gjerne bli kvitt syklene, og jeg synes det ekstra hyggelig hvis de vi finner får igjen syklene sine. Og det, vi ser at det noen barnesykler blant annet som funnet, og da det sikkert noen små som skulle gjerne ha tilbake sykleren sin. Mm. Så dette en mann da, som bor i Nedre Eiker, du vil ikke si noe mer, men han har tydeligvis en sans for sykler. Tydeligvis at han samler opp noen sykler på sin vei og tar det med seg hjem. Ja, og det ikke første gangen dere har vært og hentet sykler hos han? Nei, det ikke første gang. Er det noen måte å stoppe den på? Nei, vi må bare følge på tett, og det jo et sted å leite, og der finner vi sykler, så vi får bare fortsette med det, og så får vi håpe at han etter hvert skjønner at han ikke må drive med dette. Mm. Og denne gangen så var det hele 13 sykler som dere tok? Ja, det riktig. Og forrige gang så var det halvparten drøyt, men... Ja. På et halvt år så blir det ganske mange sykler. Mange mener jo det, eller kan oppleve det litt tungvint å komme til lensmannskontoret og anmelde en sånn sak, men dette her kan du gjøre på nett selv, ikke sant? Dette her kan du gjøre på nett selv. Du kan gå inn på politiets sider, og der ligger det anmeldelser i forhold til blant annet sykkeltyveri, så du slipper å møte oss politiet. Og ellers er det også sånn at for Nedre Eiker sin del så har vi langåpent på torsdager, mm-hmm. Og da er det mulig å komme etter arbeidstid og frem til klokka 5, og få hjelp med de tingene man trenger hjelp til. Ja, og det et enkelt skjema, det ikke noe over eller noe som helst, så det ikke noe du bekymrer deg om. Helt enkelt skjema, og det skjema, hvis du ønsker å levere det, så kan du også laste ned det og fylle det ut og komme innom det. Ja, ok. Så dette går kjapt og galt, eller kjapt og enkelt. Det bør ikke ta mange minuttene å få levert, nei. Mm. Ja, men kjempefint. Takk skal du ha.